God fredag, endelig break. Nå er det gang. Nå er det noen ting på gang, holdt jeg på å si. Meget i sløyd av noen breaks som ligger ute. Det ligger ute en finest. Kun 105 kroner. Vi har mystery-eventet. Det begynner vi på uansett. Så den går av stabelen uansett. Og så har vi jo uåpnet case, boks, 10 pakker opp her med selt. Hvor mange med selt? Snart halvveis i hvert fall. Mener jeg på. Snart halvveis. Det hadde vært gøy å fyre den inn. Alle som ble med på case breaken i dag. Det er 13 plasser inn. Alle som ble med på case breaken i dag. Av half case. Får 10 spotter i månedens giveaway. Og dagens giveaway. Just saying. Så det er, dette er en hel case. Det tar jo halve da. 10 stykk. Og det må jo være en case hit inn i det. Tillegg til det så har vi jo. Som sagt. Mystery eventet. Hva tid kommer Stølås, ja? Nei, det da. Det, jeg vet ikke hva tid Stølås kommer. Du får tagge han, Erik. Du får tagge han og si hvor faen blir du av. Tagge han, eller i gruppa her, ser du. Så gjerne tagge han og skriv hvor blir du av. Vi skulle ha besøk i dag. Ja, vet du hva? Det ble drøyd. Vi ble litt ghosta. Men vi satser på mandagen. Mandagen skjer det. Så det er det vi hopper på. Men litt ghosting, det tåler vi. Det er nymotens det nå å bli ghosta. Men, som sagt, vi har da kveldens break. Det er jo mystery, den jeg først begynner med her. Vi har ikke mange plasser igjen der også. Under 20 i hvert fall igjen. Det er jo 29 plasser, 17 plasser igjen. Det er jo 17, det er jo 29 lag i MLS. 105 kroner å hitte en Messi auto eller nummerert. Skal det ikke det. Skal ikke si på det. Men vi har jo mystery-eventet. Jeg tenker vi kan bare begynne med mystery-eventet. Vi viser hvem som er... Her må vi rydde litt opp her, ser jeg. Her er jeg. Sette den her, og så får den mot meg her. Og så gjør vi sånn. Jeg ser dere hvem som er med. Det var Tobias Anderskog først. Lars Terje, første gang han er med oss, vet du. Det er kjekt det, Lars Terje. Thomas Johannesen har jo spott. Langland selvfølgelig. Julie har spott. Du har Stian Rendal, har hun spott, men Julie har ikke det. Heisann, Stian. Du har Inge-Anni, Morten Bolstad. Du har Sandnes og Ingrid Byberg til nå. Og det er jo 20 plasser. Så jeg bare sier det. Det er snakk om, vi har jo Leaf her. Vi har 6 fanset pluss pakker. I tillegg, altså her er det garantert auto. Bare for å si det. Her er det garantert auto. Såpass skal vi gå. Vi tenker bare å begynne rett på, jeg. Hei, sa Espen. Vi begynner bare rett på. Og så ser vi. Så først da vi gjør da. Ja, vet hva. Da stokker vi de. For her sånn som sist. Da stokker vi det. Nei, men vi har ikke begynt ennå her, godeste Rendal. Vi har ikke begynt ennå. Så, hold your horses. Oi! Hold your horses. Vi har ikke begynt, men vi skal begynne ennå. Vi skal begynne ennå, så sånn at du vet det. Jeg sier jo ting til meg, jeg forstår ikke hva du sier. Det er bare, sier jeg. Så jeg gidder ikke å kommunisere sånt. Tegnspråk, det har ikke jeg kompetanse til. Men, jeg tenker på, vi begynner med selvverste Tobias Anderskog. Det som er da, Anderskog, han har nummer 1 plass om 1. Jeg har stokket det her nå, live. Så når jeg trekker det første her, så får han pakke nummer 14, 16, 5, 1, 20, you name it. Sånn at, eller 1 tilfelle, ikke sant? Så det som skjer nå, det er at vi begynner her. Tobias, håper du med oss her nå. Jeg regner med å sitte klistret foran skjermen. Det er Hortens Nesu som han der kommentatoren der. Så høy opp når han snakker hver gang der. Så det er nice. Vi kjører på. Første mysterien. Og som sagt, vi har en MLS ute. Vi har en half case ute med Choice. Og du bytter, det har jeg glemt sagt du. På Choice-boksen så bytter du lag annen hver boks. Så det vil si at du får 5 forskjellige randomizer per andre boks. Pluss du får 10 spotter i månedskrivet og dagens skrivet inn. Skal ikke, du må ikke føle at du må. Vi går først der, Tobias. PSG fanset. Det stekker han med. Og bonusliga. Pakke. Her kan det være dobbelt auto for de som lurer. Der var den, hiv med den. Fanset ned. Her har du, kan du ha PSG. Og, nei, her kan du. Her har du PSG. Men Kylian Mbappé auto. Her kan du ligge en Bellingham mot. Vi legger den der. Lykke til. Vi begynner å søte med denne. Bonusliggeren der. Vi flytter litt så jeg ser skjermen her. Kjekt at så mange som benker seg foran skjermen her på en fredag. Det er jo nydelig.
Mattis Tell, det andre kortet er det beste her. Daniel Olmo, så hvis det er noe, så er det andre kortet. Du har en Grifo, og du har en... Det var et base av Bishop. Base, den legger vi fint oppi her. Men det er her vi skal hitte autograferne. Her har du minimum nummerert kort, men kan treffe selveste Kylian Mbappé autograf. Eller Dembélé, og så videre. Det er vi ute etter, da. Kimpembe, Skriniar, Ndour. Han er godeste Tobias. Han fikk jo pengene sine her, for å si det sånt. Han fikk en pakke til 89 kroner, pluss han fikk til 499, og sporten kostet 399. Så her ser du, Pereira, du har Kylian. Ikke nummerert, da. Kimpembe, Ethan Mbappé, det er jo broren til Kylian Mbappé. Du har Dembélé, Ramos, Asensio, Hakimi. Du har Donnarumma, Ugarte, Barcola. Soler, Mbappé, Zaïre Emery, meget oppegående. Du har Marquinhos, Colomboani, Asensio, Vitinha. Du har Dembélé, Kylian, Zaïre Emery. Nå begynner vi å nærme oss noe. Nuno Mendes, Zaï! Barcola, den er grei å ha med seg, og du har... Er det Mbappé? Nei, det er en Kimpembe. Men det så så mørkt ut bak her. Er det tilfellig som ene veien? Jeg vet ikke hvordan det er. Nei, det er til 50. Og det er dobbelt Kimpembe. 15 av 50. Så det svart er da meget. Til 15. Meget er det laveste vi har fått. Nei, vi har fått til 25 før. Nå lyger jeg. Der har du en dobbelt trippel hit faktisk. Du skal få et minimum ett nummerert, men ender opp med av og til med to. Dobbelt Kimpembe. Greier den, Tobias. Den er meget innenfor, den. Vil jeg sagt, da. Legger vi deg fint oppi her. Og så går vi videre på neste mann. Det er jo Terje. Lars Terje, mener jeg. Kjekk, den er med første gang. Jeg tror det er gamlingen som altså, har fikset noe der. Lars Terje, Myhre. Lars Terje, han skal med seg, ikke han får seg her. Lykke til, Lars Terje. Topps finest MLS-pakke pluss Premier Goal. Er det en Messi her? Ja, er det en Messi her? Det skader ikke med en Messi her. Så alle får da verdien igjen for spotterne. Noen får mer. Vi begynner med MLS her. Vi er jo på Beckham her, eller Cantona. International Master of the Game. Vi er jo på den. Vi er på Blackburn her. Vi må snu, for jeg ser om vi har... Ja, sånn. Der har vi de. Stikker med en Messi-autograf. Hadde gjort seg det, altså. Dwight York. Schipoli. Cantona. Meget. Musto. Blackburn Rovers. Du har Sheridan. McGrath. Og avslutter med en John Sheridan igjen. Dobbel der. Dobbel Sheridan. Så vi har jo en Leafbox oppi her også. En av de pakkene her. Ser du Leafbox? Eller Fagset og det sånn. Her skal vi se. Hoppa på en Messi her. Du har Lewis Morgan. Du har rett over til Mendo Garcia. Maguire. Duncan Maguire. Du har en Xiangbin Yong. Jeg har med en Topps. Av Georgis Giacomanis Grease. Det er en basepakke der, altså. To basepakker. Ja, de kan være helligere. Noen er helligere, noen er ikke, men... Jeg vet nå, jeg har noen rykter, så la oss her ikke helt farlige. Vi går neste. Thomas Johannesson, navnebroder. Vi ser 1-2. PSG, Fanset og Prism Retail. Her er det mulighet for dobbel auto. Der gikk Fansetene. De går så et helkere, altså. Ja, den var nummer to forresten, ja. Vi begynner på den. Her går vi videre. Diallo. Duran. Joachim Andersen, og du har John Duran, Emergent, same som Duran der, dobbelt Duran. Skal vi få en auto her da, Thomas? Kan du se her, han er tom, men det er som regel om å tømme han. Jeg skal ikke se. Kimpembe, Skriniar, Ndour, du har Pereira, Mbappé, Kimpembe, Ethan Mbappé, ser du på Mbappé det også. Dembélé, du har Ramos, Asensio, Donnarumma, det er vel kun 9 plasser igjen i
i livet. Alt er sortert, alt er blandet live foran skjermen, for det er nye som kommer inn her nå, så alt er blandet. Det kan dere gå se på reprisen, og det er trekket med et og et, og en liv, det er fanset, det er masse pakker, jeg bare sier det. Ugarte, Bakula, Soler, Emery, du har Kylian, Seiri Emery igjen, Marquinhos, Colomani, du har Essensio, Vitinha, Dembele, du har Kylian, du har Seiri Emery, Nuno Mendes, så her kommer det noe. Her tror du det er dobbelt av Peru, ja. Ja! Første er, Kylian Mbappé! Electrike! Og det er Kylian. Og det er Kylian igjen! Det er 273 av 399. Fytti grisen her, Thomas. Må du roe deg. 299 er en Essensio. Det er en Essensio. Jesus Christ her. Dobbel Mbappé. Dobbel Kylian. Det er vel siste året hans i PSG. Så den er verdt å ta vare på, altså. Den er verdt å ta vare på. Få det på! Electrike, det er jo. Jeg regner med Thomas fikk pengene sine igjen her, for å si det så. Det tror jeg han gjorde. To nummererte her også, og en Electrike. Ja. Jeg må ikke være genert det her, bare på chatten her. Det er rolig, men det må ikke være genert det. Bare Renate kommenterer, det er jo litt kjedelig. Nice. Første gang vi har fått Kylian Mbappé nummerert, faktisk. Langeland. Longland. Er du klar? Er det en leaf? Barcelona-fanset, Prism Retail og... Ja, det var det. Voldsomt det er retailerne som går med en gang her nå, Renate. Fanset, mener jeg. Ja, vi kan ta en auto her med av Pedri mest igjen. Skal ikke stå på det. Luis Diaz, du har en party. Højmundsson, Tottenham-fan. Og til Tottenham, den er grei den. Og Aniogo. Vi kjører på. Empty box. Ja, det er nok en nummerert. Jeg tror det er en dobbelt nummerert her, jeg. Lewandowski, Lopez, vi skal jo selvfølgelig ta oss og slive opp Jamal, Rafinha, Xavi, Torres, Balde, du har Garrido, du har Rivaldo, her kan du få faktisk Ronaldo etter grafen, Kunde, Pedri, Rafinha, Lewandowski, du har en Jamal, Lamine, jeg var 16 år, briller, snart 17, Arjuro, Gavi, Romero, du har Jules Kunde, Jamal igjen. Yes da. Fai, en av de som jeg bør slive pengene ditt. Roberto, Alacron. Marc-André Ter Stegen, nå nimmer det seg. Ronaldinho. Oi, det er to nummerert her. Og kan vi få en auto? Rafinha. Rookie. Og det er Garrido. Garrido, 259 og 399. Og her er det 299. 150 bare. Nei. Og det er Lewandowski. Jeg håpet på den ute av Lewand der. Men det er, vet du hva? Vi tar den any given day, så tar vi den lengre. Kun 9 plasser igjen i livet. Nei, ikke livet. Tenkte jeg i livet. 9 i hobbyen. Hobbyen? I mystery. Jesus. Var det noe opp i det vattnet begynner meg, eller? Kjenner det på gikk, da. Så Roger sier. Så Jamal her. Jamal. Det her kan bli gullvert, om jeg slår til Sandnes-Kronenes Espod, så kan det kortet bli gullvert, just say. Første er kortet hans, eller rookie-kortet hans. Det er verdt å ta vare på, for å si det sånn. Julie, hun har... Skal vi se, Julie? Jeg tror det er livferdig. PSG, hva i helsiken? Alt ryker nå. PSG, Bundesliga og... ja. Det blir spennende. Jeg skal se hvem som får Messi, nei, Leafen her. Men hvem som får håpe på en Mbappé uten her, jeg, altså. Her går han. Og han går så lenge han vil. Her kan han få ut noe. Skal vel egentlig. Ja, det er nummerert, tror jeg. Du har Mokoko. Ja, Salik Uskan. Er det trippel? Er det ut noe? Sentner.
Rookie, og det er nummerert 3 av 50. Ja, vi begynner der. 3 av 50, rookie. Spiller på Augsburg. Talent, Aaron Sentner. Tysk. Eller engelsk? Tysk. Ja, begynner greit, altså. Vi begynner greit, det vil jeg si. Det er 3 av 50. Kun 50 av det. Og her har Julie allerede kapret inn. Kjør på. Få en auto av Mbappé. I teorien så skal vi jo... Det er noe lille her i hvert fall. I teorien så skal det jo være auto av etter så og så mange bokser, så de vet ikke hvor mange bokser vi har igjen. Skrid igjen. Endor. Du har Pereira. Mbappé. Endor. Kylian. Ethan Mbappé heter det vel. Dembélé. Ramos. Asensio. Lucas Hernandez. Donnarumma. Ugarte. Barcola. Soler. Emery. I Kylian Mbappé. Du har Seire Emery. Du har Marquinhos. Colomani. Asensio. Du har Dembélé. Kylian. Seire Emery. Nå nærmer man Nimamos. Nuno Mendes. Hakimi. Her kommer det. Fabian Ruiz. Og det piger meg 2 nummererte her. Hun må jo være ute snart. Vi ser hva som nummererte her. Det er 399. Ikke ute der da, men Colomani helt innenfor faktisk. Nummer 10. Nesten kjørt nummer. 299. Er det ute? Ja, men da har Gianluigi Donnarumma. Ja, vi mangler en ute på det, altså. Vi gjør det, det må jeg si. Absolutt lov å mene at vi må snart få en autograf. Kun 9 plasser igjen i mysterien her, og det snakker om en Leaf-boks som ligger på en tusenlapp. Så, og det fortsatt er 2 fansett igjen nå, og masse pakker. Masse patcher. 399 ligger der på, og du får verdien igjen for... For pakkene, det får du alltid. Det går aldri i minus i pakkepris. Men hva som ligger i pakkene, det vet vi ikke. Rendal! Stian Rendal, og her. Her. Donruss, 16-17 pakke, Juventus-pakke og Bundesliga. I helsike. Ja vel, ja vel. Se her. Det kan jo være faktisk en trippel auto her. Ja, skal ikke snakke om det for mye, men en trippel auto per pakke her. En auto per pakke. Er vi klar, Stian? Ja, det er noe shiny der også. Vi har en Schmidt. Karim Adeyemi skulle ta ut over til Haaland, men det spørs det. Og du har en... ja, se her. En reflektor, så det står. Av Doan. Juventus. Juventus. Bremer. Ryktes til United, faktisk. Berenchia. Barancia igjen, og en Bianconero Chiesa. Ja, det er 2 base, men nå vi skal slå til. Det er nå vi skal slå til. For de som vil være med på dette, så har vi også Klarna, for de som vil hive seg på den. Du har Rebro. Patrice Evra spilte Juventus, han. Du har Slimani. Her må vi snu. Du har Andres Iniesta her. Som vi sliver fint opp. Vi har en Igor Akinfev, for de som husker han. Product Line. Isla. Marquinhos Isla. Du har Sanchez. Sergio Sanchez. Og en Brahimi. Brahimi. Da er det nimmer seg, altså. Iniesta der, den er... Innenfor. Da ser dere litt mer hva dere kan få da, i pakkene. Julie igjen. Nå. Julie. Topps finest Juventus-pakke og Prism Retail. Er det en Messi her? Er det Messi her? Is there a Messi in sight? Det er det vi lurer på. Var klar. Var. Er han ikke fortsatt oppe seg? Solomarch, Madison, Square Garden, Giles, og Bukayo Saka. Det går vel på 5 mellom 50 til 100 kroner. Det er heaven.
Så det er, der har du halvparten igjen nesten. Ealing Junior. 3 CG. Robert Mancini. Og det er en Andrea Bonetti. Den 3 CG der, den er helt innenfor den nå, altså. For jeg husker han. CM. 3 CG og Thierry Henry på topp der. Lorenzo Insigne. Napoli-mann det. Oi. Og det er en Torres. Her er noe bak, tror jeg. Og du har en Cade Colwell. Colwell heter vel. Og en Leo Chu. Ikke med... Ja, jeg vet ikke. Det var Hani Mukhtar. Autograf av Nashville. Base, men det er noe auto i hvert fall. Ja, du fikk mye kort da. Du fikk, det gjorde du. Nummererte kort 2. Auto i hvert fall. Hva fin er den autoen? M10. M10. Liker det. Og kun 8 plasser i mysterien igjen. Kun 8. Men vi er ikke ferdige. Inge Jonny pleier å ha flaks. Inge Jonny, han pleier å ha flaks. Donruss, Juventus og Retail igjen. Ja vel, 13 der. Nummer 13. Vi ser hva Inge Jonny bringer med seg i dag. Han pleier å ha flaks. Han gjør det altså. Ben Doak. Collins. Robert Sanchez. Og en Chermiti. God kveld, Bollstad. God kveld, Bollstad. Liker det, liker det. Du er neste på mysterieventet. Alexandro. Perin. Barranchea. Og en Bianconero. Moise Keane. Han var innom Juventus, han. Nei, innom Everton. Det er litt for mye base her nå, merker jeg. Nå. Inge Jonny. Rodrigo. Husker jeg ikke han? Han var inne for. Spiss. Ving. Spansk. Cristiano Ronaldo. Det er lenge siden man har sagt. Det må faktisk livet på. Og du har en etterligning. Nani. Skal se hva vi har her. Johannes Geis. Brutsland. Og her har vi en. Product line av Nani. Du har en Jan Klaas Huntelaar. Hans Klaas, Klaas Jan Huntelaar heter det vel. Du har Palacio og en Balotelli. Klassiker, klassiker. Ronaldo. Der er den 10-er der, altså. Den 17-16 er 10-er der. Legendity. Legendity, faktisk. Da mangler vi Max. De må jo bare. Det ligger å lure seg noe her. Jeg tipper det ligger noe knasken der, altså. Bolstad! Er du klar? Allway fra Tyrkia. Barcelona fanset og Retail. Det ryker fanset her, altså. Nummer 1, det. Det er som sagt en half-case igjen. Det er 13 plasser igjen. I half-casen. Det er 10 bokser. Her er det 20 oppi, men vi har 10. Så det vil si at... dere får 10 spotter i morgen, skriver jeg. 10 spotter i dag, skriver jeg, for de som er med her. Så alle de 7 som har vært med til nå. You're in, for å si det sånt. Få det på. Og der er det jo snakk om 10 autografer da, per boks. Få det på. Pluss høyest nummerert du får 1-30. Du kan få Zebra. 1 av 1. 10. Tiger. Pedro. Janelt. Max Arnus. Og en Al Dakhil. Bollstad. Det er minka, vet du, på MLS-en nå. Det er minka på MLS-en. Lewandowski der. Lopez. Rafinha. Xavi. Og vi tar jo og sliver opp som vi gjorde sist nå med Jamal. Sliver vi opp selvfølgelig. Garrigo. Rivaldo. Kunde, Pedri, Frenkie de Jong, Lewandowski, Rafinha, Lewandowski, Jamal, får det på,
Arjun Gavi. Du har Martinez, Gavi, Romeo, Kunde, Jamal igjen, Alakon, Jao Felix, nå begynner han å nærme seg, Roberto, Alakon, Alakon igjen, han er strike av Garrido, oi, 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 dette er nummerert her nede, det er til Faye, 330 av 399, Faye! Plus du fikk en Garrido. Det var han godeste Bollstadet. Bolten der. Og Bolten etterpå Sannes. Martin Sannes. Og vi har gang. 14, Donruss, Juventus og Prism. Ja, det er det det går i. Nummer 14. Vi må jo treffe her nå. Christian Eriksen her. Du har en Doku. Hva ser du? Og en Senesi. Jeg har så lyst til å komme an og få gang. Få gang! Nummerert i hvert fall Juventus. Juventus har ikke slått an enda. Håper det slår til nå. Ja. Kanskje Siglio. Fagoli. Kersi, er det auto? Jeg føler auto, jeg. Nei, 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 nei! Nei, jeg skal ikke, vi ser. Ah! Zidane og Nedvel, Pavel Nedvel, jeg tenkte her var det autos, men du skal i hvert fall få slive den opp. Maestro der. Å, helsikken hadde du fått det. Det var hjertet hoppet over litt noen steg der. Slag, men det går. Tåler det. Oi! Jeg så ut som noe gull, men det er jo snudd. Eder. Gianluigi Buffon. Du har Milenkovic Savic. Du har Jan Oblak. Debut. Det er bytten hans. Vi ser. Og du har Muslera. Muslera. Green Dominators. Sergej Rakitic. Og en Yunsuk. Jeg... Jeg er ikke skuffet, men jeg er litt sånn, ok, hva tid kom Knashen, Leafen, og det er så verre, for nå har vi fått litt for mange basepakker, synes jeg. Jeg skal ikke ha det på meg at jeg har lagt det, ja. Det skal jeg ikke gjøre på meg. Men, Yngve Byberg. Yngvis. Topsfeil, feilet Oliver på pakket. Hvordan trodde det var rigget? Kone trodde det var ringa. Vi begynner med MLS. Her er Messi. Vi tar Messi først. Ja, ta en Messi. Carlos Vela. Begynner med Velaen. Og så har vi en Chip Keller. Vi har en Sivadeski. Reines. Og en Victor Wanyama. Wanyama, det er frekt over. Hva er Leaf, Annelene? Det er denne herren her. Eller det er sånn, nei. Du får en autograf, garantert en autograf av en mellom... garantert en autograf, og du får en brukt patch av en stor stjerne. Autoen kan være av rookies, det kan være av Messi, det kan være Kylian Mbappé, Haaland, you name it. Men, her er det en luring. Her er det en luring, og det er til seg bare at det er en autograf her. Robertson, det må jo være rigget, vet du, hæ? Andy Robertson igjen. Er det Robertson-pakket? Du har Matip. Smisher. Oi, The Mighty Reds. Er nummerert. Hei. Dok. Bobby Clark. Autograf rett til Yngve Byberg. Yngve, Bobby Clark. Han er jo en av de. Han spiller jo greit. Han gjør det til å være så unge. Rookien hans. Eller det er jo ikke rookie-kortet, er det? Nei, for det står ikke rookie på de. Gjør det? Jo, det må jo det. Luringen. Den er nice, Yngve. Her er vi happy med den. Hvorfor er det så stille i dag? Er det fredagstakoen som ligger i magen og venter?
Jeg tar ikke ro av seg. Jeg har ikke gått helt ned ennå. Det kan godt være. Sørensen! Mr. Sørensen! Bøtte løfter Clark, der kom han. Sant? Det var han. Ja. Donruss, Liverpool og Bundesliga. Liten kicker der. En liten vrid der. En liten vri 8, holdt jeg på å si. Vri 15. Kjører på. Rutter. Oi! Nei, det er refraktor, ja, av Oskar. Guardiol og en Viper. Jeg glemte ut. 8 plasser igjen til nå, og det er en Leaf som ligger der, og et fanset som ligger der også. Å, her er det Gold Drip. I rush. Ben Doak. Sunes. Nunes. Sunes og Nunes. Det har man. Og Carragher. Everton, mannen som ble en Liverpool-mann. Nå Sørensen. Sørensen. Mr. Sørensen. Og du har en Trapp. Kevin Trapp. Axel Witsel. Luka Modric. Her må vi gjøre sånn. Dominators av Wesley Sneijder. Og du har en Axel Witsel av Perfect Picture. Du har Carlos Tevez, legende. Romagnoli. Og en Milik. Spilte på Ajax, han, ja. Nei, nå er vi inne i en tralt her. Yngve har jo tatt seg en autograf. Julie har vel tatt seg en autograf. Ja, nei, det har vært til nå. Så har det ikke vært meget. Det har ikke det, altså. Det skal vi si, ja. Men det er kun 8 igjen, da. Hei, Stan Janninge. Det er jo en liv det står om, da. Hvor er livet? Ja, det gjenstår å se. Vi har jo stokket i live her. Hei, Stan Bali. Bali som stikker med 10 kun kort til 10. Bali stikker med kort til 10. Ja, sånn som ment. Noe gang? Ja, de vet hva. Det ligger en liv igjen her. I en av de her, det er 8 stykker. 1, 2. Ja, det er 8 stykker igjen her. Der skal ligge en liv-boks. Der ser den liven, den ser sånn ut. I tillegg til det så har vi en finest ute og går. Vi har en half-case. Half-case av liv. Nei, ikke liv. Av Prism. Choice, det er da har vi pakkene her. Nei, det er de små. Det er 8 kort i. Det er garantert en autograf, og du får red, white and blue, du får muligens tiger, du får muligens zebra-kort, du får refraktorer. Og her bytter vi kort per andre boks, så det vil si, vi har jo 10 stykk, bytter kort per 1-2, bytter, 1-2, bytter, så du ender ikke opp med luten 3-5 ganger. Nei, i hele greia, du ender opp kanskje med United, City, Arsenal, Chelsea og Tottenham, for den delen. Ikke det at de vil ha Tottenham, men det er sånt det. Jeg tar med noe sup imens. Dagens giveaway er jo selvfølgelig en pizzabakeren her. En pizzabakeren og grønne gripsocks. Grønne gripsocks, eller oransje, eller røge. Oransje, eller røge, eller grønne, som de sier, som Jan Inge sier, og Jarle. Dessverre. Så her kan dere en meget, meget fine. Vi har ladet den meget i dag. Nå har det. Men vi tar den i hvert fall mens mysteriet ligger. 399, du får verdien igjen i pakka. Hva som ligger inne i pakkene, det vet vi ikke. Men det ligger i hvert fall inne der. Så hiver dere på. Leafen, nei den der Prism case, half casen, den ligger på 999, ja. Men du bytter hver andre boks. I tillegg til at du får 10 spotter i månedsgiveaway, 10 spotter i dagens giveaway. Sokker, det skal jeg love deg, Anne-Lene. Det er de beste sokkerne du kan ha. Det er fotballsokker, grip socks, det er antiskli, vi kommer ikke for okra, nei, greit, det er greit. Men det her, grip socks, det er anti, jeg skal ha det på lekeland, vet du, med kidden. Hi på deg det her, bare glemme det, jeg har det, jeg fikser det. Bare glemme det, og det ligger jo en leafbox igjen i mysteriet her da, men Sannes, Martin Sannes, vi åpner din pakke. Kjøpte en løs pakke her, vet du, ja. Pogba, doping. Danilo, doping. Neida, han er ikke. Milik. Mancini. Dobbel refraktor her. Ja, nei, nå står det dårlig til NTM. Vi har jo tok i bare de verste pakkene her. Og jeg har med en på siden. Kommer det på øyre her? Jeg har på øyre her. Jo, vi har en steep hammer. Vi har en steep hammer her. Erik Brattammer. Ja, prøv meg på engelsken der.
Ja. Det er kun 7 plasser igjen i mystery-eventet. Og her ligger det en Leaf inni allerede. Det ligger fanset, det ligger... Finest! Premier goal! Oi, såpass, ja. Der er vi litt opp og nikka. Nummer 7. Se her, det er ikke dårlig i den. Men det er ikke dårlig i den. På 49 der. 79 der. 149 der, og han er over. Han er over. Lykke til, Brattis. Det er noe mojo her. Marin. Det er lenge siden åpnet. Jeg håper det står. Er det ute med en gang? Nei, det er ikke ute her. Det er, vet du. Garnadecci. Men du har en Oliveira Origin. Og du har en Ibanez. Jeg skal ikke, må ikke si det. Og du har en rookie ticket av Carboni. Carboni. Må ikke si det lenger. Det går utover stokk og steng. Begynner sånn til at du er høy på meg selv. Da blir jeg høy på meg selv. Det går ikke. Må vi holde oss rett ned på jorda. Her, ja. Nei, det går rett i hoved, vet du. Det gjør det. Goal! Her må vi snu. Ta en backhjem da, ta en backhjem, Brattis. Neil Cox. Orisovic, vet du det vel. Williamson. Oi, ja, du har en dansk bak her, du så ikke. Allan Nelson. Du har en John Barnes. Paul Cole Palmer, han har ikke fått backhjem på i hekken i god stund. Marcus Gale, og du har Fish. Okay. Bare sladder dette greia. Oi, shit, se her, ja. Det bare sladder det. Jeg skjønner ikke hvorfor vi tar sli på han en gang. Fysjefri. Nei, vi tar en Messi her nå, Brattis. Vi tar en Messi her nå. Det er ikke verre enn det. Det er ikke verre enn det. Brian Gutierrez. Angulo. Oi. Nei. Du har en Boanga. Gi han til Roger. Jeg skal hive han til Roger. Du har Saloy. Her har du Finest. Price. Sivadeski. Finest footballers. Sivadeski. Det er mye kjell du har hevet opp i, bare basepakker her, Renate. Hæ? Du åpner de bokser, jeg så på den du holdt på, jeg tenkte, jeg skal ikke blande meg. For her skal bli en kjekk for meg her, men her har hun hevet kun base opp her, tror jeg. Bolstad. Det er Bolstad først nå. Bolstad! Nummer 14. Nå skal vi skal snu den trenden. Nå har jo Anne Auto på siden her, Oda. Barcelona fanset og Bundesliga. Se, de stikker av med alle fansetter våre. Orker du ikke? Få nummer 3 der. Hva faen er det du sier? Du orker ikke, sier du. Orker det ikke. Oi. Orker det ikke, Bolstad. Orker ikke gi deg. Det er der det ligger, det her ligger. Da ser du, det her ligger. For jeg orker ikke gi den til deg. Konrad Leimer, Sertimir, og Ljubicic. Og da Joe Skelly, refrektor. Det er mye base her, Renate. Det er din feil. Det er din feil. Samfellandet, det er hennes feil. Her er må på jobb. Her må på jobb. Hæ? Hva sier du? Anne får noe bra. Det gjør hun alltid. Anne er en grunn til å kalle henne for Anne Auto. Oi. Rafinha. Xavi. Ilkay Gundogan. Jan Inge er med meg. Han ler, så han er med. Ronaldo. Christensen. Pedri. Du fikk ikke Christensen sist. Frenkie de Jong. Lewandowski. Ferran Torres. Balde. Jamal. Rett på sliven der. Arajuro. Gavi. Pedri. Jeg kommer på dobbelt opp her. Double rainbow. Jules Kunde, for de som skjønner den. Double rainbow. Kunde. Jamal. Fai, Balde, Mascherano. Det er trøstepakke på alle. Det er Alakon. Marc-André Ter Stegen. Ronaldinho. Nå nærmer vi oss. Michael Fai. Her. Og han er snill, er det ute? Jeg vet ikke, altså. Og du har Joao Felix. 204 av 299. Ja, hvor det blir der ute, sier jeg, altså. Ja, det er... Hvor ble de av? Er det kun 4 igjen? Det må jo være noe her.
Som sagt, vi har stokka de på forhånd her, så her, er det, her må det jo noen treffe nå snart. Hårer du hva Stig sier? Ikke Renatsvin, det er du som har basepakket vårt. Det er min! Roa deg, Stig! Roa deg, jeg skal ikke ha det på meg. Det, nei, jeg skal ikke ha det på meg. At jeg, Stig, bare legger det tanken langt vekk. Annelene, legg det vekk. Har bestilt liv. Ikke jinxa det nå, sier Annelene. Ikke jinxa det nå. Nei, det er greit. Det var kanskje ikke jinxa først. Donruss, Juventus og Bundesliga. Det var jo ikke de. Nå. Ja, Annelene, vet du hva her? Ja. Har jeg jinxa det nå? Det har jeg ikke. Jeg har ikke jinxa en skjeit. Lemperle. Du har en Vargas. Kenny. John Joe Kenny. Han var så god at jeg må si nesten noe med hans navn. Oi. Han auto slår til igjen, og det er nummerert. Vognemann, og det er 22 av 50. Enig med Renate. Renate enig med meg. Renate er alltid rett. Kutt ut! Orker jeg ikke her? Jeg sier det, han auto. Jeg kan ikke jinxe en drit. Han auto. Hæ, Anne? Om det ikke blir liv, så har de i hvert fall auto til 50. Rookie på Stuttgart. Stig er bare... Jeg orker det ikke. Jeg har treffet auto her og nå, men garantert. Pinsiglio? Hva for noe da? What? Jeg tipper bare ut av det blå. Bare tenk ut av det blå. Det blir Pinsiglio auto. Nei, kudrig. Den var syke. Den var litt syke. Hæ? Den var litt syke. Vi ser. Stefan De Vier, nederlander. Du har en Fernandinho. Martinez. Jeg tror vi må gjøre sånn. Ja, vi må gjøre sånn. Vi ser. Luka Modric, gold. Ja. De har ikke jinxet en skit, skal jeg se deg. Dominator av Quincy Proms. Han sitter nå i fengsel på grunn av en narkobeslag. En av de tidens største narkobeslag, så det er nice. Du har en Pereira. Philip Lahm, aldri fått rødt kvitteret sitt liv, eller gult, tror jeg. Muslera. Se her, Annelene. Eller, ja. Det er på slutten her. Det er nå det ender opp med gode hits. Ja, Kim som treffer siste, da. Ja, er det fullt? Nei. Jeg trodde det var fullt, jeg. Jeg tenker så svål. Se, Annelene. Vær så god, Annelene. Espen Johnson. Det er nå Leafen er. Leafen, vær så god, Leaf til Espen. Nei, det ble en toppsvagnest du er med Liverpool. Det skal jeg love deg. Espen nummer 8. Number 8. Vi begynner med den. Hæ? Den? Ja. Subosly. Diaz. Suarez. Gravenberts og en Bendoak. Det er aldri en åpning av Liverpool-pakkene uten Bendoak. Goldrip. Oi! Her er det noen greier. Her! Jaha. Bare sier deg. Ja, Sheridan Shaqiri. Han spiller jo der i Chicago Fire. Det visste jeg ikke. Tidligere Liverpool-mann. Tidligere Stoke-mann. Oi, spekkel. Ja, men Jalen Neal. Den skal du faktisk slive opp av meg. Og her har du noe nummerert. Carranza. Ngoma. Og du har en Dennis Boanga. 121 av 299. Litt sånn Theo Walcott i farten der. Se nå. Så du det? Jeg prøver bare å være løgn, men jeg er jo ikke løgn, vet du. 171 av 250. Stig synes i hvert fall ikke jeg er løgn.
Synes ikke Stig er løgn heller. Meg? Stig, jeg synes jeg er løgn av og til, sånn pittig greier. Ja. Ja. Bolstad! Det er noe, altså de snakker om... Det er faktisk 25% sjans til å treffe nå. Det er 25% til å treffe. Bolstad. Kjører, ja. Top finest. Premier goal og retake. Hva er det? Nå er det 33% sjans. Det må! Du kan ikke stokke såpass godt at det kom i slutten. Har du glemt å skrive den på? Har du glemt å skrive den på, spør jeg. Nei. Tenk, du sitter med her. Så ender vi opp med sånne, vet du, hobbybokser. Nei, ikke ut og i! Så har Renate tok en sånn i post. Nei, det var ikke noe liv allikevel. Hæ? Tenk det! Dårlig sparken. Sikker på meg. Kobe! Matheta. Mads Andersen og en jobb. Vet du hva? Siden det er Kobe der, så kan han bare gjøre sånt. Siden det er Kobe. Kobe. Sykeste greie hvis hun hadde fått det. Er det en plass igjen? It's a one place left, holdt de på seg. Beckham her nå. Få det gang. Blackburn Rovers, i hvert fall. Lenge siden hun dekker med det her greiene her. Synes hvorfor dette er så snudd? Gjør sånn, jeg skal ikke se. Ikke se! Sheridan! Bjørn, Stig Inge Bjørneby. Gillespie, største talent i England på mange, mange år i den talentiden der. Spillegalskap. Nå er det fullt hus! Steve Howe, det er en av dere som får... Ja, det får vi håpe. Du har en Blackburn. Jeg har mistet troen på hele greia. Jo, jeg har det. Hun har lurt hele gjengen. Hun har tok henne selv. Blackburn. Emerson. Hva sier du? Stig Bjørneby og... Jason Dodd. Nei, det er rett før jeg mistenker at Thea har tatt det selv. Renate hadde stokket det før jeg kom, så er hun her. Så er hun stokket på liven her. Ja, det er greit. Skal stokke deg. Det er helt greit det. Ja, jeg stokket lenge på liven, men det kan ikke stake. Jeg vet ikke det på live. Det her skal skje. Messi. Oi. Diego Luna, Salt Lake. Husker dere det på Shell før? Kunne kjøpe Luna? Hva er ikke det heter? Luna, den der taco-greia. Ja, godt det. Martin Ojeda, nå streifer vi ut her. Gazdan. Ole Gabriel Holgersen. Kan du mene deg? Morris. Og en Jackson Hopkins i base-refraktor. God kveld i luken i stugen. Vi har jo som sagt en det var Bolstasen. Vi har jo som sagt denne. Det er en half case, 10 stykk. Du får 10 spotter i morgens giveaway, 10 spotter i dagens giveaway. Half case, det er... Nå må vi roa, tok en til, så må vi roa, ser han. Det er... Vi må få gang på den. Det var dritgøy. Det var 13 siste jeg sjekket. Igjen, på den. Hadde vært jækla gøy å fått den til. Det er half case, han er seal, som dere ser. Renate har gjort noe feil. Er ikke lifen der, så det er hårdt som roter han vekk. Hva faen har Stig? Nei. Hæ? Kristi bare ler hun over Stig, vet du hva? Dette her, nå går jeg i streik, tror jeg. Så jeg stiger løgn, men ikke jeg. Jeg må fylle opp noen cola her. Jeg går rett på nervene mine her. Hæ? Jeg er sponset ikke av cola. Ikke, hæ? Ja, men jeg blir gjerne, for noen jobber i cola, så tar jeg gjerne oppdraget for dere å sponse med colaen her. Det gjør jeg. Vi må ta cola. Stig er ikke venner med i dag, kjenner jeg. Ja, det er jo en av deg, da. Dette er mysterien. Vi har en breaker. Vi har to andre ute. Men vi skal smelle ut en til, bare for å se. Vi skal se. Ok, hvem var neste, da, forresten? Det var Brattis. Steephill. Det er Steephill. Det er 33% chance. 33,3. Faktisk, jeg er såpass god i matte. Donruss, Liverpool og Bundesliga. Da er det sluttende. Hvis de hele tatt er... Det er med Liverpool-pakket da, eller langere. Enten Rendaler, eller Vinkenes.
Men nå, Brattammer, nå er helt oppriktig. Jeg håper at det er her. Mulig igjen, ok. Azebe, håper du treffer, så gjorde meg til. Kraus, Tom Kraus. Åh! Nei, det var nummerert, tror jeg, men det var så lilla bak det, men det var ikke det. Men det var her. Airborne av Lucas Hernandez. Skal få deg en slip av det, siden det er en fin innstørt der. På mandag kommer det varer, forresten. Og vi skal vel si at det kommer nye... Det kommer nye... Da er det en liv til alle som, får, som trøst. Ja, sant? Det er, kommer jo nye Futera ut. Nostalgia, ja. Hvem som har deg på veien? Jo, de er med. Vi har Nostalgia rett på veien. Okay, de feirer da 20-årsjubileumet sitt innenfor kort. Få det på. Få det på, jeg lover dere. Fytte gris som dere pakker. Smisher, Matip, Andersen. Andersen og en Goldrip. Skal få deg en fin Sabi der. Er det en ny elever på manageren? Vet du hva, jeg tror deg, men jeg tror han blir ett år til. Kanskje, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg liker det ikke, men han blir Liverpool, så blir det jækla godt. Det blir ikke Klopp-fotball, men det blir Sabi-fotball. Forbannet god han er. Lukic. Vet du han var så tjukk i denne greia her? Matundi. Matudi. Matudi. Åh, se her. Shakuradal Mustafi. Skal se. Åh, Pierre-Emerick Aubameyang. Klasse. Nå var klasse. Han er klasse nå da. Og du har Marco Reus, perfect picture. Hvor er det av hits? Lukas Podolski, det er savn faktisk. Shinji Kagawa og en Sillesen. Spiller vel i Valencia nå, tror jeg. Helt oppriktig til Renata, har du gjemt den? Oi, den? Oi, siste det. Oi, den. Det. Oi, det er rett for meg. Breaking pizza baka. Det lå noe på der. Åja, jeg har tatt inn, jeg. Nå skal vi se. Da er det Stian Rendahl eller Morten Bolstad som stikker av med det. Lykke til, gutter. Hvis ikke, så er det Renat som tok av med det. Da går vi i fakkeltog mot Kopparvik. Anbefaler alle til å komme mot Kopparvik og gå i fakkeltog. Og så går vi og protesterer. Får du på? Stian nå. Stein. Tolrus, Liverpool og Retail. Nå er jeg spent på den siste der. Om det er noe hele tatt. Stian. Her. Breakwell Hobby. Det er her pakkene her. Det er Retail. Men vi har jo, her har du grønn, vet du, ser Stian. Reece James, Jerry Bowen, er det Autos? Philip Billing, dansken. Skal ha litt pakkeåpninger etterpå. Liverpool, ta en av en her da, Rendahl. Det var en goldrip av Sabi. Jones. Nunes. Jota og en Van Dijk. Spent på liffen. Det er jeg om hun har lurt han vekk, eller hva hun har. Det er... Nå går vi fakkeltogene, Lene. Du går fra andre siden over. Tar du fjorden, tar du båten over. Matrafjord, rett over. Rendahl. Det er Rendahl. Dubravka. Du har Rodriguez Hames. Demiral. Så har vi en gjest da. Så har vi en gjest da. Og i tillegg har du en Ahmed Musa. Den der er fine. Dominators. Du har en Bullet. Andrade. Og en Gudeli. Ja, nå gjenstår det serien av det. Om, enten om det blir... om det mente innhold i den da. Stoler jo på en av det. Ja, det var din ord. Denne herren her må du gradere, synes jeg. Hvis jeg der enda. Men da, Bolstad, skal vi se. Ja, hun legger den klar her, men jeg tror ikke på den før jeg ser deg. Ja, Bolstad! Ja, det er jo greit det da, faktisk. Begge deg. Jo, det var en liv!
Det var en liste Bollstad der. Det var en liste Bollstad. Nesten så jeg ikke tror på det. Siste plass, hun. Med at man stokker alle. Det er ikke måte på. Bollstad. Heisan, Petter. Heisan, Petter. Og Sato. Om det er noe tøft, ja. Se her, Sato. En half case. 13 plasser igjen. Half case av Choice-bokser. Det ligger det 13 plasser igjen. Alle som kjøper spot i dag får 10 plasser på dagens giveaway. 10 plasser på månedens giveaway når du kjøper denne. Her er det 10 autografer. Nummererte. Zebra. Tiger. Puff. Passer bra det. Det er det. Vi har jo en hero. En finest. Den ligger ute 105 kroner. I tillegg til det. Så kan vi vinne pizza og en grip socks. Antiskli for voksne. Og i tillegg så har vi en retail. Er det? Nei, det er en breakaway. Det er breakaway og en blaster break. I dag er vi helt oppe og nikker. Helt oppe og nikker. Er vi klar? Bollstad. Hvorfor er kniven min forsvant nå? Ja, jeg har det. Stjeler du kniven til deg? Jeg sier vi kan ikke stole på henne. Stjeler med kniven. Lånta ser jo så smygler den andre ut bort til meg. Nei. Her begynner det nærmest i fakkeltog. Neida, vi skal være greie. Quanta costa? Ja, jeg skal på seg så spansk. 999. 999 koster det for lifen. Meget oppegående. Har pakken fra da jeg var med sendt. Det sender jeg neste uke, sier hun her. Jeg, det huset har det siste, men mest sannsynlig til Petter, så fikser vi det. Det er ufattelig mange som er med, vet du. Men vi ser Bollstad. Her har du patchen først. Brukt patch. Zlatan Ibrahimovic. Brukt drakt av selveste Zlatan fra Sverige. Søta bror. Den er helt innenfor den, Zlatan. Jeg lukter litt på Zlatan. Jeg kjenner på det. Ja, Kanskje jeg vet ikke. Nå er det Autos. Jeg vet ikke hvem det er. Og det var Alex Midken. Alex Midken. Jeg husker hvilken lag det er fra, men det er Auto i hvert fall. Alex Midken. Der ligger det på 999 selv. På det tomme boks, ser du her. Uansett. Zlatan. Det var Bollstad sin, men legger den opp i Bollstaden der. Jeg må ha meg en sypkjenning her. Halfcasen hadde vært ufattelig gøy å få til, hvis ikke tar man senere. Hvor mange plasser var det? 16, 17, 18? Nei, 15. Den er 105 kroner for en spot, og det er da 15 plasser igjen. Under halvveis. Halfcasen er 13 plasser igjen, den andre er 139, en blaster og en er 20, den ligger der nå. Men, Raimond Hovdal. Det er Raimond Hovdals time to shine. Så er det han tre sitter på. Her har min talisman bak her, tror jeg. David Nunes, Thiago Silva, Matt Turner, og da Fractal, mener jeg. Tenker jeg, de leder 3-0 over bålet mitt, og så taper de 4-3. Luten der, jeg har så vondt av dem. Jeg liker dem. Her har du fidget-spinneren her. Fidget-spinneren er på plass. Anthony, João Pedro, Sterling, og en Bellegarde. Og Raimond, nå må du være på. Gå ut og hjemme, det var... Ja, det er grønt! Diallo, Aaron Hickey, Benson. Chelsea. Og da han Broja er vel på utlån til godeste Fulham, mener jeg på. Hvis det er helt feil. Anne-Therese is up next. Nimmer seg, altså, den der Quanta Costa-en, det holdt jeg på å si. Anne-Therese! Trekk Arsenal-Bayern, det gjorde de. Jeg er ikke så redd i det, altså, helt oppriktig. Gabriel. Antonio, de er gode for all del. Danjuma, men... Åh, du har en João Pedro. Men de har jo en Tuchel som er bak der, og hadde det vært en annen spiller, annen trener der, så hadde de vært mer bekymret. Men de er ikke like gode som de har vært. De er eldre spillere, og de er... Ja, Harry Kane gjør det bra, for alle gjør det veldig, veldig bra, men de er...
Masaliba og Gabriel der, altså. Ederson, Alexander Isak, Mubeno og Norwood. Vi har med en Luis Diaz, Colville. Ja, og du har en Castagne og en Adebayo. Vi har også vurdert en Tuchel. Noen som skrev om Tuchel. Det er vel ikke Tuchel som skal spille ball? Nei, det er ikke det, men... Du ser det at du ser... Nei, jeg skal ikke si det engang. Men det er ikke alle som får... De har ikke mistet garderoben eller mistet teftene. Folk ikke vil være med, de vet du sant. Da går det ikke, da vet du sant. Det går ikke på good evening. Det er på Arsenal. Good evening, det gikk ikke det. Det gikk ikke det, selv om man er ufattig god trener da. Jeg glemte å si det jo. På Leafen. Nei, ikke Leafen. På casen, half casen her, så får dere jo... bytte med lag per andre boks. Så det vil si at du får første to, så har du Arsenal. Tre og fire, så har du Tottenham. Fire og fem, så har, nei, fem og seks har du Brighton. Så dette du litt ned, da kommer det barnet mitt, liksom, på seks og sju det. Sju og åtte, og så kommer du rett opp på City inn der. Så, ja, jeg bare sier det. Skal vi få det gang, eller? Jeg har så lyst, jeg har så lyst. Men jeg har ikke tatt meg spot enda, skal jeg si. Årekollen med, til og med. Årekollen med. Finner ikke en bruna pappeske? Jo, han ligger rett der på half-casen der, står det. Står half-case. Skal ikke stå i brun eske. Skal stå i half-case, Sato. Renate skal gi deg en liten... liten. Kan du ikke gi en link? Break 560. Kan, vi smeller den der. Han er på YouTube. Ja, da. Kato. Gå på live breaks, 560. Break 560, den er på leafen der. Goodwin har vi jo inne. Vi har vurdert å ha hatt en Goodwin break. Vi har funnet litt ut hvordan vi skal gjøre det med breaks. Ja. Se her. Det røykte piger det tok til. Det er 13 plasser igjen. 13 plasser, der skal vi få en Messi. Du kan velge spotter. Men igjen, det vil jeg si jo, vi selger jo en halve boks på 1500 kroner. Eller 1499 da. Det er en halv boks, og her er det garantert auto. Jeg bare sier det. Og nummererte. Seks pakker. Fem kort i per. Så det er jo 30 kortet. Så få det på. Eller er det 30 kort? Nå er jeg ute og kjører. Jo da, det er 30. Vi har jo nye Pokémon. Eller nye par Pokémon i hvert fall. Dagens giveaway er pizzabakken. Valgfri pizzabakk som bruker korses i Norge. Og en grip socks. Antiskli. Du kan ligge helt slakt ned i. Svingene rundt kjøkkenen der, rett inn i stua, og når du hører noe, når du hører han godeste, hva heter han? Kjefte på god tid, han kommentatoren der, så er det helt stilt. Så stilt. Når han gaula, kommer, tar du på The Grip Socks, springer rett rundt svingen, rett inn foran TV-en der, så henger du henger ikke bedre på gulvet enn det, for å si det sånn. Du gjør ikke det. Så, det skal jeg påstå og si. Som sagt, vi skulle jo ha besøk i dag, egentlig. Ble ghosta. Vi prøver igjen på mandag. Men ghosting, det tåler vi i dagens samfunn. Vi må alltid bli ghosta. Det må vi. Så, just saying. Ja, har Kato... Der er Kato på ball. Da er det kun 12 plass, men. Da er det kun 12. 12 plasses are left again. 12 plasses, left again. Bare sier det, 12 plasser. Vi har jo en andre breaking ut også. Det er da snakk om en blaster. Ufattelig gode, siste blaster. Ha? Og en breakaway. Skål, sier de her. En breakaway, det er siste breaking vi har inne. Per nå, men får vare igjen på mandag. Hva skal vi legge det mest da? Legge den her. Legger han der. Sånn. Ligger der. Hæ? Vi ser. Det er 12 plasser. Jeg sa 13. Det var 12 plasser igjen. Nei, jeg sa 12 kanskje. Kun 12 plasser inn i half-casen der. Nå har Goodwin litt her. Ligger her. Goodwin skulle jeg snakke om. Vi har muligens vurdert å ta en Goodwin-break på sikt og prøve litt. Men da tenker vi at du tar med Goodwin. Vi tar bokstaver. Hvor mange enkelpakker er det igjen? Så her. Vi fulgte på i dag. Sato. Vi fulgte på i dag.
Men du kan ta de, da. Vi fulgte på i dag. Men vi begynner, vi kan ha spotter for bokstaver, altså forbokstaver, sånn som han... Han Brock Wilken her, hadde du fått B-spotten da, så hadde den vært din. Se, det hadde gått da. Det hadde gått da. Men vi har, det ligger vel en... Hvor mange har du hevet oppi her da, Renate? 30. Det er 30 igjen, cirka. Det er 30 løk. Neida. 30 stykker. Faen, sier han. Ja, hvis jeg gjør sånt da, sier jeg. Det er kun 10 igjen, Kato! Det er kun 10 igjen! Så tar man. Så tar man der. Nei, men ja. Nei, det er sånn som jeg ser Goodwin. Det er meget undervurdert. Jeg åpnet en pakke for en kunde som var innom. Kun for å vise hva vi kunne få i Goodwin. Og så... fikk jeg Serena Williams til 99, autograf. Tenkte jeg, ja, kult, så bare lager han fra meg. Sånn som det kan jeg få, kult. Pigger meg, så går han jo alt for mye. Det går for mye, vet du. Det går alt for mye. Hæ? Hva sier du? Ja, den viste meg nettopp. Den nå. Nice. Den er lys i mørket, så hør. Ser det mørkt, men du ser det ikke lyset. Det er patch. Space patch. Noen av de space patchene går for hinsides. Så jeg sier Goodwin. Det er noen luringer. Det er noen luringer. Vi sitter en god gjeng her denne, ser jeg. Men jeg lurer på om det er... Hvor nærmere var han på den? Det var 13 plasser. Det er likt på begge to. Nei, det er mye. Men ikke likt på begge to. Hæ? 12 på den, det er 13 på den andre. Og det er vi har for de som vil. Klarna for de som vil det. Og hvis ikke, så har vi jo... Har med O-vips og sånn som det. Det er 24 stykker siden her. Det er nydelig. Det vil jeg bleke på mandag om så var. Det kan godt være det, altså. Det kan godt være det. Vi står om en pizzabakker i dag, og det står om en... Vi har UFC forresten. Det er tre siste pakkene i UFC-o. De har vi... Det skulle vi fyrt ut deg, kanskje. Noen som vil ha de. Tilbud på de tre. Men også UFC-fans. Vi har tre siste inne. Mulighet vi ikke får inn nye, men det er... Den ene er tjokkere enn den andre, for å si det så. Så sa hun. Så dette er helge, som han sier. Så, men pizzabakeren, hun kan vinne. Det er jo alle som har vært med i dag og kjøpt sitt plakker, spots. Sammen med Gripshocken, du kan vinne begge deler. Løyper rett ned til pizzabakeren og bestiller. Hvor ser du i Norge? Men hva er det tre? Hva skal vi smelle deg ut på? 299 kroner pakken. Ja, da er det 16 kroner spart per pakke. 16 kroner per pakke. Det kan ikke gå mer nede, altså. Det går ikke det. Men her kan du få McGregor! Conor McGregor! Neida, vi kan ta det på mandagen. Det er ingen problem det. Vi kjører jo på mandagen. Vi sitter til... Hva er klokken nå, da? Vi sitter til 10 over. Litt over 10. 10 over. Nå er 08. Vi sitter til 10. 10 er 10. Eller 9. 21 10, som står på klokken her. Det er det. Nå hadde det vært jækla gøy. Hadde vært jævla fint. Men jeg tror vi må vente med han. Ser det ut som her. Det ser ut som at man har sprettet en sånn før, da, og bare få det på. Og så bare rett inn, rett inn. Half case, halv case, halv kasse. Det er 20 bokser oppi her. Og vi har jo da, så det ser her. 20 boxes! 20 boxes. Half case. Du trenger ikke grønne sokker, du kan ha røde og oransje da, hvis det er de som vil det. Det ser piger dårlig ut. Vi har ett minutt igjen. Før vi tar det på mandagen. Det går helt fint på mandagen nå. 1,5 case. Break. Vi må prøve, vet du. Så har vi kun 13 inn av det nå. Kun 13 er det to autografer. Kan vi få Messi inn her? Oi, se her. Nå er det noe som skjer. Ja. Her har man. Her har man. Jeg bare gjør det klart. Ja. Her. I hver hobbyboks så ligger det to autografer. I Juventusen. To autografer. Meget undervurdert, synes jeg. Får du Ronaldo her, eller Zidane, eller sånn, så er det ikke måte på. Og det er det Kato skal. Det er det Kato skal nå. Bare se og lær. God kveld, Nikolai. God kveld, Nikolai. Skal du bli inn på en half case? Det er 12 plasser igjen. Og jeg har det til 10. Nei, til 50. Du har truffet allerede her, Kato. Gatti. Bremer. Banegian. Jeg har truffet allerede han. 45 av 50, og det er Weston McKennie. Weston McKennie.
begynner meget bra. Half-case ligger ute til 999. Det er kun 12 plasser igjen. Her begynner vi bra, Kato. Go, go, go! Ja. Rabiot, Ravanelli kan vi få her. Du har en Ildis og en Cuadrado. Cuadrado. Vi har ikke sånn, jo vi har fått en liv da, Zlatan brukt bredd spot, men det har vært til å være oss, så er det, jeg tror det er ute hos. Hæ? Rolig til nå. Da er det bare en vei, ja, da er det opp, sier Nate, nå er det bare en vei. Bremer, Bonucci, Leandro, og her er det ute, tror jeg. Her er det ute, tror jeg. Og det er Chiellini. Ja, Giorgellini. Giorgini, Chiellini, det er klassekort spillet i LAFC nå. Her begynner det. Nå begynner det, Kato. Den er fin, altså. Den er meget fin. Chiellini kunne signere også, sa du. Vi har jo, søker jo enda til folk på Norway Cup, så gjerne hiv dere på og søker. Vi har fått flere som har søkt, og det er kjekt. Vi trenger alltid flere alternativer. Det er jo lønner, selvfølgelig. Og i tillegg så er det jo gratis mat når du er på jobb, så mye gjør du ved dette. Rabiot, Hazza, Barberi og en Bianconero av Mathias Sole. Sato. West McKennie, Cuadrado. Og da West McKennie igjen. Åh, tenkte man dobbelt auto igjen der. Det var nice, av en Maestro Chiellini og Basagli. Synes du treffet greit deg, altså, Kato. Dobbel hitte, eller 1-50, og Chiellini, auto. Klarer å få det oppi her? Nei, vi venter med deg. Det var deg. Jeg tør ikke ta meg egne pakker selv, for da er jeg ofte som jeg egentlig treffer, da gidder jeg ikke. Fordi, ja, det er hinsitt. Skal vi se om det er noe back-end der som vi ligger og lurer, om noen skal ha noe, så hyl ut. Pizzabakeren er jo da sponset av Pizzabakeren Gar, som dere ser her. Det er Marius Snare. Nei. Jo. Vesterøy, som står for det. Pizzabakeren Haugesund. Og det er på Gar, og det er de som har delt ut dette til oss. Det kan bruke kursøs i Norge, og til de er du i Haugesund i gang, så stikk innom dere og bestill noen pizza der, noen chicken wings, og så lover dere å hilse fra meg. Jeg skal ikke se vekk fra at du får cola på kjøpet der. Jeg skal ikke si noe, jeg, altså. Men det, ja. Her ligger du forresten ute hos, skal ligge ute her. Der ligger du ute her. Der skal det være noe. Der kan det være. Goodwin ligger alltid noe Goodwin. Og der ligger det i ute her. Her ligger ute hos. Skal jeg bare bryte den, jeg nå. Skal bryte Renate himmel om øynene. Skal jeg bare bryte den, og skal jeg vise dere her at det er, jeg treffer ingenting her. Neida. Se her. Jay Jackson Holiday. Det ser sånn ut. Jeg synes de er meget fine, faktisk. Rookie-kortet. CJ Stroud kan du få her til Autos. De ligger for hensides i verdier. For de som ligger på NFL. Da er det mer spotter der. Nei, jeg tenker vi tar kveld. Det ser roligt ut, og det er lovt. Men før vi tar kveld, så skal vi alltid ta oss en liten her. Pizzabakeren og Grip Socks. Tar oss med rett på spin wheel. Er ni det da? Her er vi klar. Lykke til. Det er vel her. Who got it? Stian Rendahl fikk sokker og et gravekort på selveste pizzabakeren. Vil han røde, oransje eller grønne? Hva vil han ha? Alle i samme størrelse, eller? Ja da, alle i samme størrelse. 42-46. Funger sikkert den resten nå. Hvilke farger vil han ha? Ja. Hva fargen vil han ha? Og pizzabakeren får du uansett. Hva vil han ha? That's the question.
Blå forrige gang, så grønn nå. Ja, vent, forrige gang også. Ja vel, ja vel. Du er en av deg, ja. Du er en av deg. Det er greit det. Det er greit det. Vi tar den med. Vant du pizza? Var det pizza siste ord? Gjorde han det? Vant du pizza siste ord? Stian Vendal, det var han. Som sagt, til mandag så har vi en finest. Vi har en half case. Blir han åpnet, blir denne solgt i kveld? Vet du hva? Så kommer vi på i kveld. Just saying, bare si deg. Den ligger ute i kveld ennå. 10 spotter i måneds giveaway, 10 spotter i dagens giveaway, og i tillegg til det så bytter vi lag hver andre boks, så det vil si at det er hver andre boks, så får vi nye lag. Just saying. Hæ? Ja, han treffer på giveaways, det er han god på. Men det er noe å være god på det også. Jeg og Renate tar kveld. Jeg håper dere koser dere, men jeg tok mystery. Nei, jeg liker mystery, den er god den. Mystery liker vi alltid. Så jeg håper dere har koset dere. Ja, snart så kan vi prøve å kjøre i gang noen Pokémon-mystery, bare for å prøve og se. Der får du mye for pengene, for å si det sånt. Pokémon giveaways får du mye for pengene. Så hvis dere vil være med på det også, det var knallende gøy. Og ja, med til hver kveld. Håper dere koser dere. Nyt av helga. Mye kjekt skal skje i helga. Ikke gjør noe som jeg ikke ville ha gjort. Ja, dagens motto det. Vi snakkes. Ha det bra.